Hei og velkommen til en ny episode her på kanalen. I dag, mine damer og herrer, så skal vi prøve noe nytt nå. Jeg har ikke på en mikrofon i dag, men jeg bare skal se hvordan det høres ut. Så jeg beklager hvis det er dårlig lyd. Hvis det er ok, så skriv det gjerne i kommentarfeltet. Da blir jeg veldig glad. I dag, nå er klokka, skal vi se. Klokka er 7:15, og vi skal spille med Christer, Jim og Romarius. Vi skulle egentlig spille med Mikael i dag, men han ble pappa i dag, rett og slett. Så gratulerer så mye, Mikael. Veldig hyggelige nyheter å høre, altså. Der har vi stjerna. Og vi er klare. Vi er på ace. Går bra? Å, fy faen. Har du sett køtten hans, eller? Altså, skin fade, napping av øyebryn med tråd, og voksing av nesebor. Hashtag spa day, indre frisør. Fy faen, det er rått, ass. Det er deilig. Det er deilig. Fy faen, det. Det må vi gjøre, alt, tror jeg. Frisøren min avbestilt i dag. Fy faen, time før, men jeg må snusse litt rann. Da kjørte jeg capsen. Da kjørte du capsen. Hva står det på capsen? Jo, det står I suck at pal. Ja. Ok, gutter, nå skal vi ta en sånn, dette er behind the Instagram stories. Behind the Instagram stories. Er dere klare? It's a pretty face. Ok, nå, det vi skal gjøre nå, nå skal jeg si noe, ja. Og så snur jeg kamera til dere, så sier dere, vi vil bare spille paddle. Og så filmer du, ikke sant? Hvilken moral skal jeg gi? Vi vil bare spille paddle! Eller, vi vil bare spille paddle! Vi vil bare spille paddle! Ja, ok. Deilig. Veldig da. Ok. Det er mamba! Og du kan gjøre det du vil med livet ditt! Vi vil bare spille paddle! Hva for jævlig? Se på det. Det du vil med livet ditt! Vi vil bare spille paddle! Ikke riktig. Nei, det er han sa fra på forhånd at han var på ADHD-nivå i dag. Det stemmer. ADHD! Skjurr! Ja, Marius. Du? Er det oss to igjen? Nå er jeg sponsa. Nå er du sponsa, faktisk. Å, fy faen, vi er der. Det er... Oi, oi, oi! Nei, jeg har jo ikke spons, men jeg prøver på det, da. Ja, deilig. Så hvis du får noen likes snart, så... Likes for likes. Får opp i en million eller noe sånt, så kanskje jeg får noen spons. Ja, men hvorfor har du to? Det er babyen. Nei, vi får varme opp litt, og så kjører vi på. Da kommer var. Det tror jeg vi trenger i dag. Eller hva, Marius? Han er så kranglet i dag. Han er så kranglet i dag, så vi trenger var i dag. Så da kjører vi på med litt var. Var er med. Vi vant første set, by the way. Nå kjører vi på andre set. Thank you.
away, sa jeg. Tenkte å spille så dårlig. Og ikke har det inne. Sorry, beklager at det ikke er... Jeg tror ikke det er så mye å se på. Ingen hjemme. Ingen hjemme. Jeg er så tynn, så det ser meg ikke. Du, Jim. Du må jo begynne å spille på venstre. Jeg tror det, ja. Ja, faktisk. Men, ja. Altså, det siste setet her, hvor du spilte på venstre siden, det var jo magisk. Ja. Hæ? Ja, men 90% av dem spiller på venstre, så det lett å komme seg opp på den siden der. Ja, det sant. Sånn er det. Men, nytt sett. Skal vi knuse deg, Jonas? Vi får se da. 3-0 står det nå. 3-0. Ikke minne? Nei, det ikke minne. Du jobber, Kristian. Hvem sine baller er det? Hive den. Hæ? Hive den, var jo nye. De tåler jo ikke noe mer. De er jo dritspredt ball. Ikke de der. Ikke? Nei, takk. Såpass. Tåler ikke mye mer. Takk for kampen, mister. Bam! Bra spilt! Bra spilt. Bra spilt. 19-0. 19-0, ja. Men det var bra trøkk i dag, da. I slutten var det ikke det, men i starten synes jeg det var greit. Det var jo det. Ja, da det. På slutten så var det gøy å spille venstre. Ja, det vil jeg tro. Altså, hadde ikke vært for de der blå halssokka her, da hadde de skulle ha drept meg. Ja. Det er jeg sikker på. Er de ikke noe gode? Nei, jeg fikk sånn nagesår. Nå håper jeg liksom at de overstopper. Så vi kan spille litt turneringer igjen. Ja. Det blir gøy. Det har vært helt magisk. Ja, det blir magisk. Skal vi ta en liten turnering da? Lett. Rammelsen. Oslo. Altså. Snart Sarpsborg. Snart Fredrikstad. Kristiansand. Deilig. Det gjør vi. Da er vi ferdige her på is. Bra økt i dag, Marius. Ja, greit nok. Ja, greit nok. Men da spinner vi og går til neste dag. Da er det en ny dag, nye muligheter. I dag så skal vi spille med Marius. Det er divisjonskamp, siste divisjonskampen i denne sesongen. Blir veldig, veldig spennende. Det blir mot Ove og Simen. Ove spilte egentlig med Frode denne sesongen, men så fikk Frode en kneskade, så Simen måtte steppe inn. Så det blir ekstra spennende i dag. Jeg og Marius, vi har en liten plan, så vi må bare prøve å følge, rett og slett. I går så var jeg ute på oppdrag og klarte å få en strekk i ryggen. Så det er litt sånne back pains i dag, men jeg har fortsatt trua. Jeg har fortsatt trua. Jeg har et hemmelig våpen som jeg tenkte å vise dere etterpå. Og forhåpentligvis så kan det hjelpe. Og med det så tenker jeg vi bare spinner opp på is og får spilt den siste divisjonskampen for denne sesongen. Så kjør! Er det Mr. Cameraman? Eller? Skal du spille eller har du spilt? Ja, nei, jeg skal spille nå. Deilig, ja? Ja, da. Oi. Er det kamp? Ja, jeg vet ikke om det din. Ja, skal du spille noe divisjonskamp nå, eller? Nei, jeg skal bare trene litt med Remi og Mats. Ja, ja. Espen, er du? Deilig. Før i dag? Ja. Ja. Blir bra kamp, dette? Jeg håper det. Ja. Hvor skal du spille? Jeg er over mot Jonas og Marius, er det ikke det? Ja. Ja. Divisjon. Ja, divisjon er det. Ja. Jeg har blitt sånn innhopper, jeg. Ja, det gjør du. Jeg spiller i fjerde og første divisjon. Det er deilig. Det er deilig. Det er announcement i dag. Hæ? Perleproffen, ja. Perleproffen. Simen har gått inn, og nå er det bongass. Bongass på Perleproffen. Yes. Det blir bra. Og jeg skal vise dere mitt hemmelige våpen i dag. Det er den rakkeren her. Har dere prøvd sånn her før? Ja, jeg har prøvd det. Det er helt føner. Det er føner. Det er sånn at du skal tørre. Bam, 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 bam. Fy fader. Fettet bare... Ja, det var... Fettet bare... Nå får fettet kjørt seg, si! Uffa meg. Nei, men det her... Dette er spennende. Første gang vi prøver. Vi får jassen opp litt, da. Kjør da, gutter.
Jeg klarte jo å få Jeg klarte jo å få strekk, vet du. Nei, strekk, sier jeg. Sånn kink i ryggen i går. Var ute og gikk i marka. Det er ikke bra, vet du. Gikk du på ski, eller? Nei, jeg var på jobb egentlig, og så var jeg ute og klarer ikke å snakke. Var ute og gikk. Han siste man har kommet, Ove Stenberg! Hei! Sponsa? Ja, dropshot. Ja. Ove? Nei, jeg ikke det. Nå! Nå kjører vi, siste divisjonskampen. Nei, man vet aldri helt riktig. Har ikke spilt paddle på. Kanskje... ja, i hvert fall 4-5 dager, tenker jeg. Så det blir spennende. Kjør! Nei, Simon i slaget her. Dette blir skummelt. Simon er god. Ja da! Det er bare å finne, ikke sant? Oi! Gratulerer, Simon! Jo, takk! Bra spilt! Lykke med det! Og siden, men. Sånn er det. Sånn er det. Ja, det var spenstig kamp. Skjedde jo litt. Hæ? Ja, det skjedde jo litt. Skjedde litt, ja. Da ble det 2-1 til Simon Ove. Har vi en match igjen? Jeg lurer på det. Synes du spilte bra, jeg? Ja. Perioder. Oi, nå begynner hun å preke om da. Siri forteller vits. Ja. Neida, det er ikke så mye mer å si. Husk å like og abonner, og så kommenter hva du synes var bra med denne episoden her. Denne blir litt sånn spesiell, for det er to dager i en vlogg, så det... Så er det giveaway. Så er det giveaway. Pant. På en enkroning, en pant. Tokroning. Det blir bra. Neida, så god helg, og vi ses i en annen episode. Ha det!